Hei alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Ikke gå glipp av våre nye, interessante videoer. Bare husk å trykke på abonner-knappen og bjelle-ikonet. Vi legger ut nye videoer hver uke. Mer informasjon, sjekk beskrivelsen under videoen.
Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Er du interessert I produktet? Du finner alle lenker I beskrivelsen. Hjelp oss å bli bedre. Legg igjen en kommentar. We'll be right back.
för att du så på. Skriv i kommentarfältet hvis videon var nyttig. Følg oss på sosiale medier. Vi på Instagram, Facebook og Twitter. Alle linkene i beskrivelsen.